Og hjertelig velkommen til dette god praksis-seminaret, som nå stuende fullt, og som det tredje rekka som vi arrangerer som en møteplass mellom erfarne praktikere og smarte, kunnskapsrike forskere for å ta opp temaer som vi da håper å få til en felles debatt om, og som gjør at vi enda litt klokere når disse timene her over. Vi har en betydelig utfordring når det gjelder mobbing blant elever i Norge. Det ikke en ny utfordring, til tross for mye oppmerksomhet og arbeid både i skoler, mellom foreldre og skolene og på forskningssiden, så ser vi at mobbetallene stabile. Det store bildet at elevene i Norge trives veldig godt i skolen. Men elevundersøkelsen viser oss at det ca. 5%, altså 1 av 20 elever, som sier at de blir mobba en eller flere ganger i løpet av en uke. Og det stabile tall som holder seg alt for høyt. Og derfor jeg veldig glad for at det så stor oppmerksomhet og så stor interesse for dette seminaret i dag, sånn at vi kan felles jobbe enda tydeligere og mer samordnet i forhold til hva vi kan gjøre. Elevene oppgir at mobbingen mindre blant de eldre elevene enn blant de yngre elevene. En veldig god nyhet at elevene oppgir at de ofte eller nesten alltid sier fra til læreren om mobbing. Det et veldig godt utgangspunkt. Så da neste utfordring at de blir trodd, og at det skjer noe når de gir beskjed. Arbeid med læringsmiljø avgjørende viktig, selvfølgelig for den enkelte elev som det dreier seg om, men vi vet at de som opplever mobbing over lengre tid, at de selv sliter med plager, men vi vet at de som mobber også utsatt. De stoppes ikke i en måte å oppføre seg på overfor andre mennesker som skadelig for dem. Så vi i en vinn-vinn-situasjon hvis vi klarer å få mobbingen ned på et absolutt minimum for alle parter. For den enkelte elev betyr det å trives på skolen og ikke bli mobba, at man ikke gruer seg til å gå på skolen hver eneste dag. For lærerne betyr det at de kan bruke tid på læring og tid på positive aktiviteter. Og mange lærere sier at det der med å holde ro, gripe inn i konflikter, stoppe mobbing, tar veldig mye tid fra dem. Og det tredje jo at det grunnleggende positivt for læringsmiljøet. Vi vet at et godt læringsmiljø det betyr at unger trygge, at de har et godt utgangspunkt. Og et godt læringsmiljø faktisk det som mest effektivt i forhold til å bekjempe forskjeller mellom elevene. Det det som i stor grad med på å utjamne sosiale forskjeller, forskjeller mellom jenter og gutter. Så vi har veldig gode grunner på alle mulige vis til å få en ny takt i innsatsen mot mobbing. Vi satser på bedre læringsmiljø, og det et omfattende opplegg der skolene tilbys veiledningsmateriell som tar for seg områder som vi vet har stor betydning for læringsmiljø. For eksempel klasseledelse, at det en tydelig lærer som en tydelig leder i klassen, at det godt forhold mellom lærer og elev, sånn at man har tillit og tar opp problemer. Direkte mobbesituasjoner, sosial kompetanse, samarbeid mellom hjem og skole. Vi har en tydelig strategi i kampen mot mobbing. Det bedre læringsmiljø og veiledningsmateriell som jeg var inne på som utviklet, men det også utviklingsprosjekter som satt i gang på 86 forskjellige skoler. Og mange holder på med dette nå. Det en viktig del av den nye lærerutdanningen, med det nye faget som obligatorisk i pedagogikk og elevkunnskap. Vi har rektorutdanning som også dreier seg om hvordan man tar tak i og jobber skikkelig med læringsmiljø. Vi utvikler etterutdanningstilbud for lærere i klasseledelse. Det prøves ut nå til høsten. Vi har et nasjonalt tilsyn med elevenes psykosociale miljø i 2010, og vi fortsetter i 2011, sånn at vi holder det fokuset over tid.
Vi har en utredning om elevenes rettssikkerhet som gjøres av Universitetet i Oslo og som skal komme til sommeren. Der er det både dette faktumet at vi vet vi har alvorlige mobbesaker som varer over tid, men det er ingen som har nådd fram i rettssystemet så langt. Og det er ikke fordi det ikke finnes, men kanskje fordi at rettsvernet er for dårlig. Der tas også vurderingen om foreldre og elever trenger bedre støtte i denne typen saker, for eksempel gjennom et elevombud. Ikke nødvendigvis en egen ombudsfunksjon, men kanskje en utvidelse av barneombudets funksjon. Så skal vi fornye manifest mot mobbing. Det signeres 27. Januar, og vi har tatt en ny omdreining i det, sånn at kommunene også nå inviteres til å være samarbeidspartnere med det. Vi tror at vi oppnår mye hvis vi får dette lokalt forankret, blant politisk ledelse, ordførere og kommunestyrer, sånn at de også har det som en forventning til skoler og andre arenaer der barn er i en kommune, for mobbing skjer jo ikke bare på skolen. Men som kan koordinere og holde trykket oppe på dette. Så trenger vi mer forskning, og vi har en dagsfersk NIFU-rapport som blir presentert her i dag. Og med alt dette så bør vi ha et godt utgangspunkt for noen lærerike timer, hvor jeg oppfordrer folk om å delta i diskusjonene og stille spørsmål, og vi har et veldig interessant hva skal jeg si, knippe med gode praktikere og forskere. Veldig glad for at dere har takket ja til å komme hit i dag og bidra med de kunnskapene som dere har. Jeg vil gjerne gi ordet til Therese Hopfenbeck fra Universitetet i Oslo, som skal lose oss gjennom.